Redningsaksjonen, fjerde del av åtte deler av hundene Santo og Kajsa. Jeg er Santo, 13 år. Jeg er Kajsa, 4 år. Santo har falt ned fra stupet. Jeg skal hente hjelp til deg, Santo! Stakkars Santo! Jeg må få tak i hjelp! Jeg hører noen! Nå får du hjelp, Santo! Hei, du dame! Nå må du hjelpe Santo! Åh, kan ikke et gammelt menneske få gå i fred her? Nei, hun forsto meg ikke! Jeg tar hansken hennes, så må hun løpe etter meg. Nå har du tatt hansken min nå. Åh, den beste hansken jeg hadde. Nå må damen komme, så jeg kan vise henne Santo. Kommer hun ikke da? Hvor blir det, damen? Nei, hun kommer ikke! Da må jeg gi henne hansken tilbake. Åh, takk, takk, takk. Da er litt snill likevel, du. Men hva gjør jeg nå? Jeg må jo få tak i hjelp til Santo. Damen forstår meg ikke. Det nytter ikke. Jeg har jo gjort så godt jeg kan. Stakkars Santo! Kanskje han blir bitt av flått? Eller kanskje han blir bitt av maur? Eller kanskje hoggorm? Åh, så skrekkelig! Eller kanskje han fryser? Han blir forkjølet og syk? Nei, jeg kan ikke gi meg! Åh, der er den hunden igjen! Har du hundegalskap, eller hva er det med deg? Jeg får prøve å få henne med en gang til. Åh, hjelp! Hva skal den stakkars gjøre? Nei, hun forstår ikke.
Jeg må finne på noe annet. Men hva? Jeg har en idé. Følger. Denne filmen er også i bokform. Den er ikke identisk med filmen, men boken er av veldig mye likt. Redningsaksjonen med Santo og Kajsa er en bok. Hunde drar ut på en flott fjelltur i lag. Men Kajsa vil tøyse med Santo, noe som får katastrofale følger. Nå må Kajsa bruke alt hun har av fantasi og styrke for å redde sin kjære venn. Boken er på 136 sider, den har stiv perm, og det er stort bilde på hver side. Stor skrift. Santo sparer penger til valp, og boken er på 108 sider. Det er stort bilde på hver side. Stor skrift. Enkel tekst. Boken er utgitt med både myk og stiv perm. Det er også laget en egen bok bare om Santo. Dette er en faktabok om Santo sitt liv, ikke en direkte barnebok om storpuddelen Santo sitt liv. Boken er skrevet som et brev til han, og en kan lese om de utfordringene jeg hadde med han og hans store ønske om å være til nytte og hjelp for alle han møter. Santo var ingen enkel hund. Han var en krevende hund. I den siste delen av boken skriver jeg om Santo sine turaktiviteter. Disse bøkene som jeg har laget, de er ikke å få tak i en bokhandel. Da må du inn på min nettside og der, både på nettsiden min kan du se flere filmer, og du kan bestille bøker hvis du har lyst til det. For mer info, og eventuelt bestille bøker, kontakt meg enten via e-post på tormaha.krøllalfa.onli.no eller via min nettside .tormaha.com. På nettsiden kan du også se flere filmer av Kajsa og Santo, laget av hundene Santo og Kajsa, med litt hjelp fra Torhild.